Velkommen til forum i dag i et nytt år, i 2014. Vil ønske deg et velsignet nytt år. Men hvordan kommer dette her året til å bli? Og da spør vi Finn Jarle Sele, redaktør og rikssynser. Hvordan kommer 2014 til å bli? Ja, for å kunne svare eksakt på det, så må du være mye mer enn rikssynser. Da må du være profet og ha profetisk gave. Men det er noen ting vi kan se, og som journalister og redaktører uttaler seg om ved inngangen til det nye året. Hva kan vi si? Trender som man kan observere, og store og farlige ting som dessverre seiler opp på horisonten. Og så 2014 tyder ikke på at vi får en mer stabil verden. Vi har hatt en veldig merkelig tendens i økonomien siden finanskrisen kom i 2007. Og det at vi har fått stabil ustabilitet i økonomien i verden. Vi skal ikke gå inn på det, men før var det sånn at du tok en børskurve nedover, en dalbunn, og så visste du at det skulle komme en sikker og stabil oppgang med så og så mye økonomisk vekst og så og så mange arbeidsplasser. Sånn er det ikke lenger. Du kan få avbrudd på oppgangen når som helst. Du har fått det vi kan kalle stabil ustabilitet, og sånn er det også i Midtøsten. Og det berører hele verden. For Irans kjernefysiske våpen kan bety at denne verden blir snudd på hodet. Men la oss komme tilbake igjen til Israel. Vi holder oss i Norge først. Hva med denne boligboblen når du snakker om ustabilitet? Er det en boligboble i Norge, og kan den sprikke? Når du har stabil ustabilitet, så kan alt sprikke. Alt, absolutt alt. Det er ikke som før at du får en finanskrise hvert 7., 8., 9. år. Alt kan skje hele tiden. Men ser du på norsk økonomi og jobbene våre, arbeidsplassene våre, så får vi 7, så ligger alt an til at vi får 7, hva skal vi si, år med Josef-velsignelse. Fortsatt. Fortsatt, ja. Og det at vi i Norge, vi skjønner ikke hvor heldige vi er, og hvor takknemlige vi burde være. Vi burde ta 10 minutter ekstra hver eneste dag til å takke himmelens Gud, fordi at han har stelt så bra med oss. For ute i Europa er det jo en ungdomsarbeidsledighet på en 20-30-40%, og sånn kan du ikke gå inn i fremtiden. Og det er 10-15% så generelt som mangler jobber. Og det har ikke vært levestandardsøkning i de fleste landene på en 5-10 år. Og det er ingen utsikt til at det blir det de neste 5-10 årene heller. Men det er i Norge igjen, regjeringen her, vil han klare seg? Vil han klare å holde den? Når du snakket om stabil ustabilitet, så har jo Norge vært veldig stabilt, og vi har jo hatt det veldig bra her. Og nå har vi jo også fått en ny regjering. Kommer den til å bygge flere veier? Når det gjelder stabiliteten i Norge, så kan vi si det sånn, det er heldigvis ingenting med regjeringen å gjøre. Det har med Kina å gjøre, som har forsynt oss med varer til så lav pris og stått for så mye av forbruket vårt på et lavprisnivå, at staten og regjeringen, de har kunnet økes avgifter og bompenger og skatter over en lav sko. Men det skal jo ikke den nye regjeringen gjøre. Det har de bare kunnet gjøre uten at det har fått spesielt negative konsekvenser i økonomien. Normalt ville dette ført til inflasjon, men de har likevel ikke klart å få kjerneinflasjonen over 1%. Og vi har et inflasjonsmål på 2,5% for å drive norsk økonomi. Så er spørsmålet om de klarer å bygge veier. Og jeg ble helt sjokket når min gode venn Bård Hoksrud, så sitter der i samferdselskomiteen. Og jeg har ventet i 30 år på at broen over Dalsfjorden skulle bli ferdig. Og folket der og hele Sogn og Fjordane har ventet i 30 år. Og så får de omsider en bro. Og gleden er jo stor i hele fylket og på hele Vestlandet. Og da sier Bård, skriver vi en artikkel som heter nå, dette kan du ikke mene. Og i hvert fall burde du ikke si det, for det han sa var at de kunne i hvert fall ikke få tilsynsveier, altså tilførselsveier. Det vil si at du har fått en bro, men det skal ta 30 år før det går an å kjøre normalt til denne broen og fra denne broen. Og så sa han også det at
Denne broen burde aldri ha vært bygget. Så nå har vi altså fått en regjering som deklamerer at når vi av og til, en sjelden gang, får et gjennombrudd på Vestlandet som skaffer 3/4 av Norges rikdom, og Sogn og Fjordane er med der, så sier de i samferdselskomiteen at denne veien burde ikke ha vært bygget. Jeg hører du er engasjert, og det er ikke så rart siden Dalsfjorden har vært din barndoms herlighet. Nå lurer jeg på resten fra denne regjeringen. Ja, de skal bygge ned byråkratiet, og regelverket skal minke med 25%. Der vil vi jo ha et mål på når vi for et nytt årsskifte, om de har klart det. Om de klarer å få ned byråkratiet og regelverket. Vanligvis er det sånn når du skal skrive politiske kommentarer og bøker og artikler, at politikerne får 100 dager til å markere hva de vil gjøre. Og det de ikke får markert de første 100 dagene, det kommer ikke uansett hvor lenge de sitter. Det synes å være regel. Og nå har regjeringen brukt en god del av sine dager uten at det har skjedd så veldig mye. Ja, men de har markert hva de skal gjøre. Og det er jo det som er markeringen de første 100 dagene. Det er ikke å få gjennomført det. Det har det aldri vært. Men hør her, de gikk til valg på det. Ja. Og jeg vil bare hjelpe dem til å få markert ordentlig de første 100 dagene. For jeg er redd for at de sitter fast i byråkratiet nå. Og spesielt Erna Solberg, hun er egentlig ganske glad i byråkratiet, og hun så foran valget at hun kunne vinne et valg ved å sitte helt stille i båten. Ikke love noe, ikke si noe, ikke gjøre noe. Nå må ro, mener du. Ja, men når de kommer til regjering, da må de begynne å ro forsiktig. Og jeg kan ikke se at det er kommet nok markeringer enda, men de har noen dager igjen av disse 100 dagene. Denne lange sykehuskøen på 300 000, den har de lovet å avvikle ved å sette ut disse pasientene, de som ønsker det, til de beste sykehus som er private, til de beste i Sverige, til de beste i England, best i Tyskland. Så får vi køen bort, og så sparer vi faktisk penger i den regjeringsperioden som de har. Og så skal de bygge veier i langt større tempo enn det Arbeiderpartiet gjorde. Og de la jo på slutten fram en ny kyststamvei. Så da må de ta ganske godt i, og så skal de bygge ned byråkratiet. Og da må de gi noen forsiktige signaler om at frisøren din, Anita, som ikke får lov å ha et lite glugg i nøstdøren sin. Nøst er godkjent og bygget etter alle kunstens regler. Men ute i Fjell kommune, en av de mest forferdelige kommuner i hele landet, når det gjelder overkontrollører. Det er fin natur, så jeg elsker å bo i Fjell kommune, men der er overkontrollørene på plass. De sier at et pittelite vindu hun har i nøstdøren sin, det er ulovlig, så det må vekk. Men så bygger de kystby da, 100 meter derifra, med speilglassruter over tusenvis av kvadratmeter. Ut i sjøen. Og det, så ingen andre får lov til. Så de må snart gi et forsiktig signal til fylkesmenn om at galskapen må ta slutt når det gjelder en lite glugg av et vindu som frisøren har i nøstdøra si. Så her er vi altså oppfordringen til statsminister og regjering gjort, at reglene må forenkles helt enormt når det gjelder å bygge nøst. Men vi må gå over til Den norske kirke, for vi har ikke så god tid. Hvordan kommer det til å gå med Den norske kirke når vi opplever at til og med presteforeningen har faneflukt fra det Bibelen sier om ekteskapet? Kan det bli verre enn det har vært på slutten av 2013? Ja, det kan bli mye verre. Ja. Og det har vært verre i norsk historie. På Hans Nielsen Hauges tid, hvis vi hadde sitert alt prestene forkynte og sa den gangen, så var ren rasjonalisme. De trodde på Gud og forsynet, men de trodde jo ikke på Jesus Kristus, ikke på Den hellige ånd, og de forfulgte jo alle som forkynte evangeliet. Prestene var meget... Så vi trenger en ny vekkelse. Ja, prestene var meget aktive for å sitte Hans Nielsen Hauge i fengsel. Altså, presteforeningen har ikke noen god historie. Det er veldig små avsnitt i prestenes historie som egentlig er noe som vi vil rope hurra for. Men det som skjedde med disse prestene var jo katastrofalt, fordi at nå har jo landets fremste og mest profilerte prester i vår samtid, biskop Per Lønning,
den fremste av de alle, har meldt seg ut av presteforeningen. Fredrik Grønningsæter, som også var biskop, en fremtredende prest, har også meldt seg ut. Egil Morland, som var formann i presteforeningen, i fem år har meldt seg ut. Og det har meldt seg ut så mange av presteforeningen at når Norge i dag ringer opp og spør hvor mange har meldt seg ut, så vil disse her prestene som vil at de, man skal komme ut av skapet og alt det der, de vil nei, men ikke fortelle hvor mange som har meldt seg ut. Så de vil ikke gi oss tallet, så de har gått og meldt seg inn i frimurerlosjen der alt er hemmelig. Det er jo ille. Men når vi snakker om den norske kirke, så er den jo litt sånn perifer i forhold til den verdensvide vekkelse. Vil den fortsette å fosse fram i 2014? Det er to ting som vil fosse fram. Det er den dramatiske kristenforfølgelsen, der en katolsk erkebiskop taler om at det kan være så mye som 100 000 kristne som blir drept hvert eneste år. 80-90% i de islamske områdene. Mye mer enn det UDI klarer å få inn på radaren sin, når alle disse som er forfulgt for sin tros skyld, og så skulle det være et kasus nummer én. Du er garantert døden av sharia-loven, som regner konvertering fra islam til kristendom som blasfemi. Og så er det en enorm vekkelse blant muslimer. 17 000 hver dag, 30 000 kinesere. Det vil bare fortsette, og det vil øke på. Og liksom jernteppet falt, så faller det islamske sharia-teppet, og de prøver med makt og med vold å forhindre at evangeliet sprer seg og reiser kvinner, gir de likeverd, og alle menneskeverd, religionsfrihet osv. Så dermed så øker det bare på med drap. Og vi tar ikke imot disse flyktningene. Vi sier vi tror ikke på sånt. Vi tror ikke at muslimer blir frelst. Vi tror jo ikke engang på Gud her i UDI. Så hvordan kan vi skjønne noe av FNs pålegg om å ta imot flyktninger som er truet på livet? Det er norsk politikk. Men så kommer også vekkelsen til å fortsette, mer enn noensinne. Ja, i disse områdene der forfølgelsen er sterkest, og der en faktisk rammer hvermannsen, og ikke bare lederne, der blir det også solgt mest bibeldeler. Økningen er stor der i Afghanistan, og i Iran, og i alle plasser. Du hadde jo tallet på det. Ja, nei, det har ikke jeg. Men det er i alle fall en enorm stor prosentøke, og ifra ganske store tall også. De kan bare gå inn på vår nettavis, Dagsavis på nett. Vi har nemlig fått et Dagsavis på nett. Ja, der har vi skrevet noen tall. Der ligger alle tallene for dette. Det er helt fantastisk. Det er det mest forfølgelse. Øker bibelsalget mest. Det viser at denne vekkelsen lar seg ikke stanse. Altså, Kina vil ha en halv milliard. Kina kan ha en halv milliard kristne i 2050. Asia vil kunne ha 1 milliard gjenfødte kristne i 2050. Og nå kommer India. De sier at vekkelsen i India lar seg ikke stanse nå, selv om de ikke vil gi visum og sånn til alle sånne teltplugg, hva de kaller teltmisjonærer. Og så de sier at den vil bli like stor, og vi er invitert til India, Anita, å åpne verdens største kirke på ett gulv. Det blir i India, ikke i Amerika, ikke i Kina, men i India, og sannsynligvis i løpet av det året som kommer. Da åpnes den kirken. Det er jo helt fantastisk. Og det viser at det er håp i verden i 2014, og det er godt å ha med seg. Ja, for Jesus er håpet. Ja, men Israel. Jesus er håpet. La oss si det med en gang, så ikke vi henfaller bare til akkurat. Han er håpet, ikke bare for det enkelte mennesket, men for at samfunnet og verden også skal være tenkt. Vi må bare si Jesus mange ganger, for ellers tror de at vi er noen sånne ateistiske akademikere som alle de andre, men, som unngår å nevne Jesus, for det er han som er faktor nummer én i den verdensvide vekkelsen. Men Israel da? 2014 for Israel. Blir det like tøft som det var i 2013? Det blir verre. Definitivt mye verre. Når vi sa til alle våre lesere og alle våre seere, be for Israel og be mot atombomben. For vi kan ikke se at det går an å stoppe det på noen annen måte enn ved bønn. Du tror ikke noe på denne avtalen mellom Amerika og Iran, at det skal kunne stanse opprustningen? Jeg synes jo det at avtalen var grei nok.
hvis man ikke hadde tatt bort presset på Iran. Det er bare altså, alle internasjonale medier og eksperter regner med at denne bomben kan utvikles på mindre enn ett år. Så man har ikke noe tid å kaste bort. Så gjør man feil nå å ta bort presset, og de velger å neglisjere hele avtalen og utvikle bomben i stedet for. Det er Netanyahus forferdelige dilemma. Hva gjør man da? Men det som er så merkelig, det er at Egypt og Jordan og Saudi-Arabia og Qatar eksempelvis, altså de sunnimuslimske landene, de er jo like bekymret som Israel. Så plutselig har de stilt seg i ryggen på Netanyahu og pushet han fram. Ja, hadde ikke de vært notoriske jødehater i alle disse landene fra topp til bunn? Vi står alt på, dette har vært i hundreder av år. Jøder har blitt kalt griser og aper, så det verste muslimer kan tenke seg. Så antisemitismen, den er inngrodd i den muslimske folkesjelen i disse landene. Mm. Og det er ikke stort bedre på toppen. Hadde ikke det vært for det, så ville de inngått en militær allianse med Israel for å stanse dette. Ja, jeg har hørt flere kommentarer som sier da at kampen mellom sunni- og shia-muslimer faktisk kan øke, og at Israel kan liksom komme litt i bakleksa for oppmerksomheten fra disse her, som står de til livet hele tiden. Det kan skje i 2014 også. Vi må be. Ja, og så er det en ting til som er verre enn atombomben, og det er FN. Ja. FN utlyser, ser det ut til, et slags Palestinas år. Og det skal slutte med at de presser landet fra Israel, der jøder alltid har bodd. Og der får vi komme tilbake igjen til, for det er mye å si om. Takk for at du så på forum i dag, og nå får du Speakers Corner, og fortsatt velsignet godt nyttår. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til Speakers Corner forum i dag. Det er et viktig spørsmål som melder seg for oss hver eneste jul. Og det er hovedpersonen Jesus og hans betydning. Og det spørsmålet vi bør stille når vi ser all den skepsis, all den vantro, så finnes det en pittelite del av verden, mens vekkelsen flammer over de store kontinenter i Latinamerika, i Afrika, der det kan bli 1 million frelst på et eneste møte med Reinhard Bonke, som fyller ut sin erklæring. Jeg tar imot Jesus Kristus som min personlige frelser. Og flammer over Kina, som kan ha 500 millioner mennesker som er kristne, sier Roy Jenkins, den store pastoren i New York, i 2050, og som flammer over Østeuropa, der det er en helt annen åpning for evangeliet. Plutselig nesten 90% av befolkningen i det ateistiske Sovjetunionen. De sa at ateisme i 70 år, og en kur med materialisme, da de ble fengslet for å drive søndagsskole, og de ble fengslet for å lære barna sine hebraisk, Gud skulle vekk. Der er det nå nesten 90%, 86% som sier de tror på en Gud i himmel. Dobbelt så mange som folk tør si når de har lignende meningsmåling i Norge. Så men vi har altså her tonnevis av antro og skepsis, og hjernevasken begynner allerede i barnehage og skole, der de ikke lov å nevne Jesu navn, for det skal liksom være diskriminerende. Det er klart at dette er en oppdragelse i ateisme, og ingenting annet. Og hvis det diskriminerer noen, så er det de 80% som har døpt sine barn i den norske kirke, som ikke får lov å høre et ord om Jesus, hverken i skolen eller i barnehagen. Og til og med ekteskapsvielsen, den ble mer eller mindre forandret, så den skulle bygge på noe helt annet enn Bibel, Guds ord. Og til slutt så ble grunnloven endret 21. mai i fjor. Da var det bare 3 kloke representanter fra Senterpartiet som var grunnfestet i norsk jordbruk. Og i norsk jord, de skjønte at dette kan man ikke stemme for på 10 minutter, uten utredning eller noen ting som helst, bare fordi at noen rusher mot målet som igjen, så Serbia i en håndballkamp der de slo Norge, så kan ikke vi
så kan ikke vi gjøre det på den måten. Så de tre de stemte imot at Jesus skulle tas ut av grunnlovens paragraf 2. Og at en grunnlov som vi nå skal feire, som er uforanderlig i sine basisparagrafer, ifølge paragraf 112, så kan ingen basisparagrafer endres, hverken den som taler om riket som et selvstendig kongerike, altså vi kan ikke gå inn i EU, eller det som taler om at Jesus Kristus er den troen og det verdigrunnlaget landet vårt bygger på, den religionen som de brukte på den tiden de skrev grunnloven i 1814. Det kan heller ikke endres. Men Stortinget gjorde det i ren og skjær uvitenhet, og vi må bare si tilgi de, for de vet ikke hva de gjør, og ikke hva de steller med. Og det gjelder ikke bare grunnlover, det ser ut til å gjelde sykehus, der det er køer og folk dør i kreftkøer. 300 000 står i kø. Og det gjelder veier der folk må vente, selv om vi er verdens rikeste nasjon, så må de vente på tilførselsveier til den nye Dalsfjordbroen. Kanskje en mannsalder til, for vi har ingen penger, enn de kunne lånt av sitt eget oljefond. Så det er ikke alltid Stortinget skjønner hva de holder på med, og ikke regjeringen heller. Og det skjedde i hvert fall når de tok Jesus ut av grunnloven. Men det kan gjøres om igjen sånn som i Russland og Ungarn og andre land som har kommet på andre tanker siden. Men hva hadde skjedd om vi ikke hadde hatt Jesus? Om Jesus ikke hadde blitt født? Vi har i Norge i dag tatt opp dette her i 13 punkter. Hør hva Jesus betød. Fra Jesus og kirken kommer den avgjørende innflytelse på verdenshistorien. Sykehus, universiteter, alfabetisering og utdannelse av massene, menneskerettighetene, slaveriets opphør, moderne vitenskap, fremhevelse av kvinnen, medlidenhet og omsorg, høyere juridiske standarder, fremhevelse av den jevne mann, høye tanker om menneskelivet, utvikling av kunst og musikk. Punkt nummer to er at kristendommen ga verden et nytt syn på menneskeverdet. Punkt nummer tre er at kristendommen gjorde omsorg og omtanke til kulturens hovedsak. Det var ikke sånn før. Fire, kristendom brakte utdannelse for alle. Den jødiske arv, der lese- og skrivekunsten var utbredt, ble noe for alle. Tusen år med kristne skoler før staten oppdaget den. Punkt nummer fem er at kristendom inspirerte en regjering for demokrati av folket og maktfordelingsprinsippet. Punkt nummer seks er at kristendommen brakte frihet for alle. For det var Jesus som sa, for sønnen frigjort dere, blir dere virkelig fri. Og slaveriet ble avskaffet. Det ble avskaffet på grunn av Jesus, selvsagt. I gammel og i ny tid. Og når man skriver om 12 millioner i slavefart over til Mellom-Amerika i løpet av 400 år, så glemmer man at det var vekkelsen som stanset denne slavefarten. Omsider. Men det glemmer man i alle historietidsskrifter, sånn som et historietidsskrift som nettopp behandlet det. Punkt nummer syv er at kirken ga vesentlige bidrag til det moderne vitenskapelige gjennombrudd. Den fødte fornuften, og personlige kristne står bak over halvparten av alle vitenskapsgjennombrudd i kjemi, fysikk, matematikk og slike ting. Punkt nummer 8 er at kristendommen skapte rikdom ved sitt nye syn på arbeid og tiltakslyst. Punkt nummer 9 er at kristendommen gav det avgjørende bidrag til synet på familieliv, ekteskap som basis for samfunnet. Punkt 10. Kristendommen gikk i Jesu fotspor og helbredet alle fra sykdom. Ikke bare med underfulle helbredelser, men også moderne helsevesen. Det oppstod også i kirkens midte. Punkt nummer 11 er at kristendommen siviliserte verden og innførte moral. Nietzsche, den store filosofen, anklaget kristendommen fordi de hadde gjort slavenes moral til den som gjaldt, altså en moral som beskyttet de svake. Og punkt nummer 12 var at kristendommen også ga kunsten og musikken grobunn. Det er det få som vet, for skolen har glemt alt dette. Og punkt 13 var at kristendommen gjorde begrepene nåde og evig liv til massenes liv og håp. 13 punkter var om ikke Jesus var blitt født. Da hadde ikke det vært barmhjertighetens herrevelde, fornuftens herrevelde, demokratiets herrevelde i verden. Så studer den artikkel. Du kan ringe til Norge i dag, 55 92 29 00, så får du hele den artikkel gratis, og i tillegg 5 uker av Norge i dag. Gud velsigne deg i det nye året, 55 92 29 00, og du får et gratis abonnement, så skal du få se hva som ville skjedd hvis ikke Jesus hadde blitt født.